Lukas 3:22, det gjevst ikke kvalt allikevel. Og vi legger det ut akkurat så grefflet og av halva som jeg har sagt av i kveld. Ja, av halva, en av halva frekk og lorstende. Tella ikke kjøtt et øynest av pett i. Jeg vet hva det er hva det verger. Du kunne kalla meg hva det vilja. Jeg fløyte av det. Jeg fætter Guds år og tryggvet og verget av vi munnen høtte. Vi munnen høtte. Og navnet. Hva det enn her vi av noen navnet, ta var det ikke. Ikke anelsfyrt. Lukas 3:22. Etter røveren av krossen, hva sier han med Jesus? And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest into thy kingdom. Hatt året her, Lord, det ingredienseren for hans frelse, at han kallar Jesus Lord. Hatt året her helvetes perversjoner, så at det ikke vi. Nu sier han helvetes. Ja, kallar det hva det er. Du kallar meg en mann vil gjøre munnen. Men det er folk vil gjøre hjertet. Det er ikke løtt å kalla ting for akkurat det som det er. Det er ikke løtt. Det er ikke løtt. Jesus kallar fariserene for noen helvetesbød. Det var ikke løtt å si det. Du tar vare det. Perversionen til Dahl sier, Lukas 3:22, og han sier, Jesus, minst du til mun til du kommer rydget ut. Jesus, hvor er Jesus? Herren, det er noe helt annet. Jesus, Herren Jesus. Det er noe annet enn Jesus. Ja. Viktor sier, så sier han ved Jesus, Herre, minst til mun til du kommer rydget ut. Rydget ut. Han sier Herre her. Han hevder vi. Hva er det? 3:22. Gamla danska. Og han sagde til Jesum, Jesum, han sagde til Jesum, Herre, kom meg i ho når du kommer i ditt rike. Herre. Hvor sier Jesus så vi han sannelig sier til her, der skal du være ved meg i paradiset? Jo, det var til at han tror jeg Jesus. Og i sin hjerte. Og han gjorde jo Jesus i sin munn. Jesus, Herre. Han kallar Jesus Herre. Han ikke kallar Jesus Herre. Han bare har sagt, Jesus, til Jesus, minst til meg. Det er ikke frelsende kraft i tog. Det er ikke frelsende kraft i Bibelen til all. Jo, angsten, ok, jeg ble frelst etter henne. Jeg Guds nøye, men hun er ikke perfekt. Hun er ikke Guds røyne år. Særlig, du kan bli frelst av en traktat. Er hun Guds år? Når hun forteller deg noen ting, noen likla ting du bruker for å vite. Men du kallar ikke en traktat for en bibel for tog. Ja, men vet jeg, det er nøklundan godt nok, kan man med å lavere? Nei, jeg vil ikke. Jeg skal ha noe perfekt av bibelen. Hvorfor er du så ekstremer? Du er elsker bibelen. Du er en Guds bok. Heldre enn at jeg nok da, før King James,
så skulle det bli halshøgter av Isil. Isil. Edla Bisby og Magnus Bjærstaløy. Føreska Isil. Og Kavaidna Morstensen. Tyska Bibeln tja Luther. Und sprach zu Jesu, Herr. Han kallar han Herre. Herr. Gamla danska Herre, komma i hu. Føreska King James. Og han sier ved Jesus, Herre, minst til moin ta du kjemurst inn i kongadømmet ut. Og Jesus sier ved han, sannelig sier der, og i der skal du være ved mer i paradis. Det var tog at han kallar han Herre. Han tror jo han. Han kallar han Herre. Det er ikke det samme som mister, eller sir, når det er Lord av enskun. Men hva er det der griskun? Det lukker mye. Tar jeg tuttar rett Lord, og tyskun Herr, og danskun Herre. Jeg tror så litt bøynestand da. Jeg vet hva det betyr. Onko til halter Luther, onko til halter det gamla danska, men King James halter ongandu. Hun rekker alltid rett. Det er røynasta, besta, perfektasta. Hun er Guds perfekte ord. Tog vi tuttana. Hvor vi tutt føreska King James? Det er elsker Guds ord, jeg måtte ha det føreska. Kanskje bare ha det ensko. Til tog.